Fredrik Marie Kvam er mest kjent for sin innsats for kvinners stemmerett i Norge og for sitt arbeid i den første norske kvinnebevegelsen fra slutten av 1880-tallet. Hun var sentral i opprettelsen og lederen av Norsk Kvinnesaksforening, Kvinnestemmerettsforening, Landskvinnestemmerettsforening, Norsk Kvinnesanitetsforening og Norsk Kvinnesnasjonalråd. Fredrikke Marie Kvam ble født i Trondheim 31. mai 1843. Hun vokste opp i Steinkjer. Hun vokste opp i et miljø med mye kunnskap og kultur og fikk en friere oppdragelse enn de fleste jenter på den tida. Barndomshjemmet var et sosialt samlingspunkt, og Bjørn Stjerne Bjørnson, Ole Bull, Asmund Olavsen, Vinje og eventyrfortelleren Peter Christian Asbjørnsen var blant gjestene. Kvam var flink til å ri, gå på ski og skøyter. I 1865 giftet Fredrikke Kvam seg. Ektemannen Ole Anton Kvam var politisk aktiv i radikale fløyen av partiet Venstre. Som embetsmann var han stadig ut på reiser, og Fredrikke Kvam tok i disse periodene hovedansvaret for driften av gården de eide. Paret delte et sterkt politisk engasjement, men som kvinne hadde hun ikke tilgang til det partipolitiske livet. Denne kvinnepolitiske kampen ble dermed hennes politiske handlingsmulighet, og et middel for å oppnå retten til kvinners politiske deltakelse på linje med menn. Fredrikke og Anton Kvam fikk 5 barn i perioden mellom 1866 til 1879. To av barna døde som små, og bare datteren Louise Kvam levde lenger enn sine foreldre. Sorgen over tapet av barna var en viktig årsak til at hun senere tok initiativet til å grunnlegge Norske Kvinners Sanitetsforening. En sentral del av foreningsarbeidet var å bekjempe sykdom, slik at mødre skulle slippe den sorgen hun selv hadde opplevd. Kvam og ektemannen flyttet til Kristiania i 1893. I hovedstaden grep hun muligheten til å delta i det politiske livet og det voksende kvinnebevegelsen. Fredrikke Kvam hadde politisk teft, var et organisasjonstalent og hadde dessuten et meget godt kontaktnett. Gjennom ektemannen som 2 ganger var justisminister og i 1902-03 statsminister, hadde Fredrikke Kvam kontakt med mange av landets ledere politikere. Hun fulgte Stortingets debatter fra galleriet og oppsøkte gjerne politikere etterpå for å diskutere og fremme sine synspunkter. Gjennom de neste 40 årene var hun en av de mest sentrale og innflytelsesrike kvinner i norsk kvinnebevegelse. Hennes politiske engasjement på Stortinget ga henne tilnavnet Korridorens dronning. I 1896 opprettet Kvam Norsk Kvinnesanitetsforening, hvor hun var leder frem til hun fylte 90 år i 1933. Sanitetsforeningen ble et samlingssted for kampen for kvinnelig stemmerett og valgdeltakelse, sykdomsbekjempelse, sosialpolitikk, nasjonal selvstendighet og venstrepolitikk. Fredrikke Marie Kvam var særlig opptatt av kampen mot tuberkulose etter at noen av barna hennes døde av det. Kvam var medlem av Kvinnestemmerettsforeningen fra stiftelsen i 1885 og var styremedlem i 1897 da foreningen ble splittet. Året etter meldte hun seg ut og stiftet sammen med Gina Krog Landskvinnestemmerettsforeningen, en forening hun ledet til hun døde i 1938. Kraft av dette vervet arrangerte og ledet hun blant annet den skandinaviske kvinnekongress i 1902. Fra 1898 til 1903 var Kvam leder i Norsk Kvinnesaksforening. I 1904 var hun med på å stifte Norsk Kvinners Nasjonalråd, hvor hun var nestleder fra starten til 1913. I forbindelse med unionoppløsningen i 1905 henvendte Kvam seg til Stortinget om krav at kvinner måtte inkluderes i den forestående folkeavstemningen. Dette lyktes ikke. I stedet organiserte Landskvinnestemmerettsforeningen en underskriftskampanje som endte nesten med 280 000 underskrifter. Hun var også leder i Norsk Nasjonalkomité til bekjempelse av hvit slavehandel og stifter av Maiblomstens Landsforbund i 1909.